Gudstjenesten denne femte søndag i påsketida. Og siden dette rett og slett sånn som det ble, er den første gudstjenesten i forbindelse med påska, så blir det i stor grad en påskegudstjeneste. Og vi skal synge også ganske mange påskesalmer. Og vi skal begynne med å synge Jesus lever graven rast på nummer 194. Kjærlighet og sannhet. Send oss din ånd og gjør oss åpne for det du vil gi oss. La ditt ord slå rot i våre hjerter, så Kristus lever i oss, og vi blir ett i deg og tjener deg i alle ting. Amen. Amen.
rødt i evangeliet etter Johannes. Jesus sier, «Jeg er det sanne vintreet, og min far er vinbonden. Hver grein på meg som ikke bærer frukt, tar han bort, og hver grein som bærer frukt, renser han, så den skal bære mer. Dere er alt rene på grunn av det ordet jeg har talt til dere. Bli i meg, så blir jeg i dere. Slik som greinen ikke kan bære frukt av seg selv, men bare hvis den blir på vintreet, slik kan heller ikke dere bære frukt hvis dere ikke blir i meg. Jeg er vintreet, dere er greinene. Den som blir i meg, og jeg i ham, bærer mye frukt. For uten meg kan dere ingenting gjøre. Den som ikke blir i meg, blir kastet utenfor som en grein og visner. Og greinene blir samlet sammen og kastet på ilden, og de brenner. Hvis dere blir i meg, og mine ord blir i dere, be da om hva dere vil, og dere skal få det. For ved dette blir min far æret, at dere bærer mye frukt og blir mine disipler. Slik lyder det hellige evangeliet. Da skal vi synge Elias Blix sin store vårsalme når livnar det i lunder. Så vi ser
at vi er grener på samme tre og lemmer på samme kropp. Gjør oss til ett med deg i ditt måltid ved Jesus Kristus, som med deg og den hellige ånd lever og råder en sann Gud fra evighet og til evighet. Påskefortellinga er i bakgrunnen for alt dette. Påskefortellinga, som man egentlig kan se her på alterbildet i Berlevåg kirke. Nederst til høyre, først hvordan Jesus rir inn i Jerusalem på palmesøndag. Og øverst til høyre om hvordan han jager ut pengevekslerne og de som handler på tempelplassen. Nederst til venstre når han samler disiplene, gir de brød og vin. Dette er mitt legeme, dette er mitt blod, og innstifter nattverd. Så øverst til venstre, når han i Getsemane-hagen faller på kne, tre ganger ber han ut om å få slippe. Men så går han midt inn i det. Den lange fredagen ender opp på mitt bilde nederst, da han blir korsfest. Og dør. Men så på påskemorgen blir han igjen levende. Jesus lever, graven er tom. Livet har seiret over døden. Og så kommer videre. Hva betyr dette? I dag forteller han et bilde om vintreet, der han er stammen, og der vi er greinene. Hele fortellingen fra påska er en fortelling om livet som seier over døden, men også fortellingen om hvordan det skal gjøre at vi skal sammen jobbe for å få til et bedre liv, bedre samfunn, rettferdighet, godhet, kjærlighet. Og dette får vi til når vi har røttene eller greinene festet til stammen, som er Jesus Kristus og det han har gjort. Hele påskefortellingen er fortellingen om livet. Vi tilhører livet. Han som skapte oss, ga oss livet i gave. Hvordan livet på jorda og våre liv henger sammen med det som Gud gjorde for oss. Vi tilhører livet og frelseren. Her er stammen på det som skal gi oss mot og kraft til å gjøre det som vi skal. Det som er godt, det som gir liv i verden. Vi tilhører livet, men også ånden. Ånden som samle oss og skal gi oss muligheter sammen og gjøre det som er godt. Alt dette markeres i kirka først og fremst i dåpen. Døpefonten står her. Dåpen som samler oss inn. Vi blir ett med han som skapte,
med han som frelser oss, og med han som holder oss sammen og oppe. Og det samme gjelder i nattværen. Nattværen der vi mottar brød og vin, for å vise oss denne samlinga om det som er Gud og det som er godt. Hele påskas budskap er at livet har blitt sterkere enn døden. Og dermed så sendes vi ut i kampen for livskreftene og mot dødskreftene i livet og i tilværelsen og i verden. Og midt i disse koronatider så markeres dette enda mer. Hvordan kampen for det gode handler om kampen for livet og livskreftene. Så henger alt sammen. Og når Jesus får være stammen, så utnevnes vi til greiner som skal gjøre det som er godt. Ære være Faderen og Sønnen, og den hellige ånd som var og er og blir en sann Gud fra evighet og til evighet. Oh,
oss bekjenne vår hellige tro. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige himmelens og jordens skaper. Jeg tror på Jesus Kristus, Guds enbårne Sønn, vår Herre, som ble unnfanget ved Den hellige ånd, født av Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfestet, død og begravet, for ned til dødsriket, sto opp fra de døde tredje dag, for opp til himmelen, sitter ved Guds den allmektige Faders høyre hånd, skal derfra komme igjen for å dømme levende og døde. Jeg tror på Den hellige ånd, en hellig allmenn kirke, de hellige samfunn, syndenes forlatelse, legemets oppstandelse og det evige liv. Amen. Da skal vi synge på nummer 206 i Norsk salmebok, Dine hender er fulle av blomster. Og da har vi gjort det sånn at gutta skal synge der det står én, og jentene der det står to. Vi kommer til deg med vår takk for
den vakre Berlevåg og bygda vår, for alt grønt som gror, for insekter og dyr, fisk og fugl. Takk for grenda, havet og fjellet, og for livet du gir oss å leve her. Vi kommer også til deg med vår skyld, for alt vi ødelegger, for alt vi slipper ut i naturen av forurensning og avfall, og for arter som blir utryddet på grunn av oss. Tilgi oss vår skyld, og gi oss vilje til endring. Herre, gjør meg til redskap for din fred. La meg bringe kjærlighet der hat rår. La meg bringe forlatelse der urett er begått. La meg skape enighet der uenighet rår. La meg bringe tro der tvilen rår. La meg bringe sannhet der villfarelse rår. La meg bringe lys der mørke ruger. La meg bringe glede der sorg og tyngsel rår. Å, Mester, la meg ikke søke som eget å bli trøstet som å trøste. Ikke som eget å bli forstått som å forstå. Ikke som eget å bli elsket som å elske. For det er gjennom at man gir at man får. Det er ved å glemme seg selv at man finner seg selv. Det er ved å tilgi andre at man selv får tilgivelse. Det er ved å dø at man oppstår til det evige liv. Og la oss sammen be Herrens bønn. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges. La riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød. Og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre syndere. Og la oss ikke komme i fristelse, men frels oss fra det onde, for riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen. Da skal vi synge en av de store påskesalmene, «Deg være ære». Den står på nummer 197. Thank you.
Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Gudstjenesten er over. Her kommer først noen få kunngjøringer, og så fortsetter vi med menighetens årsmøte rett etterpå. Vi har nå fått muligheten til å åpne for å ha vanlige gudstjenester, eller i hvert fall nesten vanlige gudstjenester igjen. Det blir strenge krav om avstand og vasking og smittetiltak, men vi håper og regner nå med at vi skal få til en gudstjeneste i Kongsfjord kapell på Kristi himmelfartsdag, og at det blir gudstjeneste her i kirka
åpen gudstjeneste med muligheten til å komme 50 stykker på pinsedag. Vi prøver å få med alle konfirmantene. Det skulle jo egentlig vært konfirmasjon, men den er utsatt til i september. Da gir jeg ordet til Jan Einar, som nå skal overta, eller... Vær så god. Nå blir det Åsberg. Hva skjer fremover, og sagt fire innkomne saker. Det vet jeg ikke om det har kommet, men det er Jan Einar som tar over her, og så får vi høre litt hva Velvåg menighet har gjort siste året, og budsjett og litt forskjell. Vær så god, Jan Einar. Ja, som sagt, velkommen til årsmøtet. Noen kaller det for kirkemøte, vi melder menighetsmøte. Vi har vært å kalle det for årsmøte. Men det har jo vært sånn at selve innkallingen har jo vært litt annerledes enn de siste årene. Og fra gjennomføringen også er jo det at det er et møte for dere som er med på, for de fleste er jo med på via Facebook og streamen vår. Så vi prøver å gjøre det så godt vi kan, og så kommer vi sterkere tilbake til neste år med et ordentlig årsmøte igjen. Som Ingrid sa, så er det egentlig bare tre saker, for det er ikke kommet noen innkommende saker. Men vi har ikke hatt en ordentlig frist til å komme med det. Så derfor så sier jeg det som så at, og de dokumentene som vi har, både årsmeldingen og regnskapet, er jo ikke, vi fikk ikke til å publisere dem. Men dem som ønsker å få se både årsmeldingen og regnskapet på papir. De kan bare ta kontakt med meg på menighetskontoret, så skal jeg sende det på e-post til dere eller hva det måtte være. Og så kommer jeg innom, så skal jeg printe det ut til dere, så får dere se. Vi skal starte med årsmeldingen, og jeg skal lese årsmeldingen for dere. Årsmelding 2019 for Berlo kirkelig fellesråd og menighetsråd. Medlem av Fellesråd, Menighetsråd, 2019, altså før kirkevalget som var i fjor, da var leder Ingrid Hafstad Mikkalsen, Marandi Nilsen var nesteleder, Linda Doddorf var med i stund, permisjon september og desember 2019, Einar Kristian Strømsnes, Helene Ingebrigtsen Jonsen, Egil Frønsen, som røkket opp til fast medlem etter hvert, Regine Frønsen, røkket også opp som Mara med møteplikt. Og da til stede også i rådet var jo Paul Skulheim, Sognefest, og politisk representant og ordfører Rolf Øvstad. Varemedlemmer Dola Fjeldal fikk permisjon etter hvert. Åse Vincent og Trond Skanke Kristiansen. Jeg blir litt glad igjen, det håper jeg. Så da, etter kirkevalget i fjor, så var Ingrid Hafstad Mikkalsen leder, Pentti Pelkonen er da nestleder, Janne Beate Andreasen, Vegard Østad, Benedikte Olsen Alexandersen, Karin Beate Olsen, og da Sogne Prest, Paul Skulheim, og politisk representant Rolf Løvstad, ordfører. Varamedlemmer Sigve Frønsen med møteplikt, Steinar Magnus Olavsen, Einar Kristian Strømsnes, Tove Kristiansen Eriksen, Åge Johansen, Oddmund Eriksen og Anne Margrethe Olsen. Fellesrådet, menighetsrådet hadde fem møter før valget og tre stykker etter valget, inkludert konstitusjonsmøte. Tilsammen åtte møter gjennom året. Kirkelig ansatte, kirkeverget undertegnede, Jan Einar Strømsnes. Kirketjener, skråstrek kirkegårdsarbeider, Kjell Martin Olsen, han startet opp 2. januar i fjor. Organist Sigbjørn Solvang, som vi har hørt spille piano hver dag, han startet opp i juni, faktisk til konfirmasjon. Så har vi da barneklubben,
som er menighetsarbeider Elin Beate Hansen og menighetsarbeider Anne-Grete Olavesen. Kirketjener kirkeårsarbeider Kjell Martin Olsen ble fast ansatt i 70% stilling 2. januar. Og etter flere måneder med vikartjeneste ble han Sigurd Solvang fast ansatt i 50% stilling som organist i juni. Og første oppdrag var som sagt konfirmasjonssak. Det ble avholdt 15 stabsmøter hvor til sammen 77 saker ble tatt opp. Dette er kraftig oppgang fra et noe kaotisk 2018. Barneklubben hadde til sammen 32 samlinger på tirsdager hvor de laget masse spennende ting, i tillegg til at det ble gjennomført jevne samlingsstunder med fokus på det kristne budskap. I tillegg ble det gjennomført juleverksted lørdag 14. desember. Årsstatistikk for 2019. Hvert år så representeres statistikk til Statistisk sentralbyrå, hvor de ser på antall kirkelige handlinger som dåp, gudstjeneste, gravferd, kontakt med barnehage og skole, opplæring og diakoni, søndagsskole, kirkemusikk og kulturelt arbeid, frivillige medarbeidere og til slutt offringer, innsamlinger og gaver. Frist for elektronisk registrering av dette var lørdag 20. januar 2020 faktisk, for det er 2019. Så det er en følgefeil tydeligvis. Så under følgetallene vi rapporterte inn til SSB for året 2019. Kirkelige handlinger. Dåpshandlinger 1. Konfirmerte 7. Kirkelige vigsler ingen. Så der slo Bærum kommune oss kraftig. De hadde 3 på, som ble gjennomført av ordføreren. Så Bærum kommune vant 3-0 over kirka ved dette delet i 2019. Så gudstjeneste i Sognet. I kirka på søndag og helgedager 22, inkludert skolegudstjeneste. På helsesenteret på søndag og helgedager 14. I Kongsjordkapell 6. Og utendørs var det 1 i Gapahuken under sommer i Værvåg. Og så var det 2 messefall. Det ene var på påskeaften, hvor det skulle være på isfiskekonkurransen som ikke ble gjennomført på grunn av overvann. Også en var det rett og slett vi ikke klarte å få på plass organist. Annen kirkelig virksomhet. Sangspring på helsesenter er et tilbud til beboere og pårørende på onsdager. Men vi klarte ikke å levere denne tjenesten for sommeren, ettersom han Sigurd Solvang var på plass i jobb som organist. Andre halvdel av 2019 var derimot dette tilbudet nok så regelmessig, og vi har fått veldig god tilbakemelding på. I barne- og stikkeklubben var de samlet til sammen 32 tirsdager, inkludert sommer- og juleavslutning. Sommeravslutningen ble ikke gjennomført, men juleavslutningen skulle være. I tillegg til juleverksted. Det var et snitt på rundt 20 barn som møtte opp ganske regelmessig på barne- og stikkeklubben. Skolegudstjenesten ble gjennomført onsdag 18. desember. Barnehagen var på besøk samme dagen, onsdag 18. desember. Vi gjennomførte Sang til lyset 14. februar, hvor Solveig Graven Angelsgaard og Jan Einar Strømsnes, underfunger, ledet det her. Sang i mørketid ble dessverre ikke arrangert i november av forskjellige årsaker. Vi sang inn jula onsdag 11. desember, hvor begge korene deltok. Hornmusikken kunne ikke denne dagen, men kom sterkere tilbake på julaften. Trosopplæringsarbeidet fikk et oppsving i andre halvdel av 2019, når fungerende sogneprest sammen med kirkeverge og organist kunne jobbe mer med dette. Noen av de tiltakene som var på planen ble gjennomført, mens noen av dem ikke kunne gjennomføres på grunn av mangel på ressurser til å ta oppgaver. Anna, Bærum kirke ble leid ut 3 ganger til konsert. Første torsdag 10. januar, hvor Scene Finnmark arrangerte nyttårskonsert, deretter 2 ganger når Bærum Brannakor var arrangør. Først for den utsolgte kirkekonserten med Maria Haukås Mitte som solist, under sommer i Bærum torsdag 18. juli, deretter konsert med Maria Arredondo og ektemann Torstein Sødal, mandag 16. september. Kongsjordkapell ble i løpet av sommeren brukt til en gratis konsert med det svenske tradjazzbandet King Metal Jazz Band, lørdag 20. juli under sommer i Bærum. Det var planer om å arrangere dugnad i regi og menigheter på de 2 kirkegårdene i Bærum, men dette ble av forskjellige årsaker ikke gjennomført. Men en flink gjeng i Kongsjord bygdelag gjennomførte det på kirkegården der. De er flinke, og de står på som veileder. Jeg tar ikke alle tallene, men vi har til annen virksomhet som vi samlet inn til Kirkens SOS, Misjonsalliansen, Kirkens Nødhjelp, Fastaksjon og sånt. Så til sammen så blir det samlet inn til annen virksomhet kroner 15.244,75 øre.
Offer til egen virksomhet ble til sammen 16.841,82. Så det var ganske jevnt fordelt mellom andre organisasjoner og vårt eget arbeid. Og dere var flinke å gi, det må vi bare si. Så 2019 ble ganske bra år når det gjelder offer i Berlo og menigheten, noe som flere gudstjenester i Kongsvåg kapellen nok må ta litt av æren for. I tillegg gjorde vår konfirmanter en fantastisk innsats 9. april, i forbindelse med innsamlingen til kirkens nødhjelps fastaksjon på vegne av Berlo og menighet. Dette gjør at vi ender opp med en ganske jevn fordeling mellom egne formål og andre organisasjoner. VIPS har hatt en viss betydning for offer fortsatt, spesielt til egen virksomhet. Likevel er det fortsatt kontant vi henter inn mest offer på. Og da kan jeg minne om at han Paul glemte i gudstjenesten å si at i dagens offer går til menighetens eget arbeid, og VIPS-nummeret ligger ute på sendingen. Er det det jeg gjør det? Ja. Så dere kan bare bruke det nummeret og støtte hvis dere ønsker, og vi er veldig, veldig takknemlige for all støtte vi får. Så skal vi gå over til daglig drift. For fellesrådet, investeringer og prosjekter. I Berlo kirke ble vi investert i et varmestyringssystem for å kunne bedre kontroll med strømforbruket. Dessverre gikk det alt for lang tid fra tilbudet fra entreprenøren J.M. Hansen kom i mars, til det ble bestilt i juni og til slutt levert i november. Dette gjorde at vi fikk utnyttet effekten av dette i veldig liten grad. I forbindelse med montering av dette varmestyringssystemet ble det også lagt inn trådløst nettverk i kirka. Sånn. Vår kirketjener, kirkeårsarbeider, startet på sensommer opp med jobben å renovere vestveggen av Berlo kirke, den som er bak her, og som er veldig grå nå, men den skal bli hvit om ikke så alt for lenge. Noe som blir finansiert gjennom tilskudd fra Berlo kommune. Dessverre opplevde vi at høsten blir veldig regnfull, sånn at det ikke blir mulig å male før vinteren kom. Dermed vil prosjektet avsluttes nå våren 2020. I løpet av andre halvdel av 2019 ble forslaget om eget menighetshus luftet, noe som ble godt mottatt. Første forslag om å bygge selv ved kirka ble raskt lagt bort, og deretter kom ideen om å overta et av de lokale byggene som er tilgjengelig. Det var flere bygg i tankene, og vi hadde befaring på både aktivitetslagets bygg, altså husmorstua, og i Storgata 37, som er gamle Daldorf-butikken. Det siste bygget ble til slutt satt på. Dette prosjektet vil bli videreført i 2020. Det skal vi komme tilbake til etter hvert. Så det vil ikke være. Det har i løpet av 2019 blitt gjennomført veldig mye forefallende vedlikeholdsarbeid, både i Berlo kirke og Kongsvåg kapell, av vår dyktige og aktive kirketjener, kirkegårdsarbeider. Menighetsrådet. Etter manglende rekruttering av trosopplæring i 2018 og i første del av 2019, prøvde vi en annen løsning i andre halvdel av året. Etter forslag fra fungerende sogneprest, Paul Skuland, ble det vedtatt at organist Sigbjørn Solvang og kirkevegge Jan Einar Strømsnes skulle bidra. Gjennom henholdsvis det musikalske og administrative i 10% stilling hver. Dette gjorde at vi fikk til litt flere tiltak enn tidligere, og det fungerte såpass bra at sognepresten planla å foreslå dette for første halvdel av 2020 også. Pressetjenesten var i 2019 sånn at vi hadde Paul Skuland i Berlo på så å si 2 uker om gangen hver måned, som gjorde at vi veldig ofte gjennomførte gudstjenester 2 uker på rad, deretter opphold i 2 uker. Dette ga oss et snitt på rundt 3 gudstjenester i måneden, og muligheten til mange gudstjenester på helsesenteret, og i snitt annenhver måned i Kongsvåg kapell. Det siste var et av poengene med å oppgradere kapellets varslingsanlegg året før. Antall besøkende på gudstjenester var noe høyere enn året før, men i forbindelse med planlegging for 2020 vil vi prøve å få til aktiviteter under gudstjenester, spesielt i Berlo kirke. Så da oppsummering. Etter at 2018 ble preget av mye usikkerhet og mangler i bemanningen, startet 2019 med ansettelsen av Kjell Martin Olsen som ny kirketjener, skråstrek kirkegårdsarbeid. Det ble et veldig positivt innslag i staben. Selv om økonomien tilsier at selve stillingen ble redusert til 70%. Når vi kom til konfirmasjonen i juni, var vår nye organist Sigbjørn Solvang på plass, som har tilført oss mye positivt både som menneske og ikke minst musikalsk. Det siste mersker vi gjennom at vi igjen kunne levere musikk til sangstunder på helsesenteret. Hvor tilbakemeldingen er at både de ansatte og beboere om der er veldig fornøyd. Dessverre opplevde vi også i 2019 at vår tidligere organist over mange år, Terje Blikfeldt, gikk bort og ble en av de 16 begravelsesseremoniene som ble gjennomført i Berlo kirke.
2019 ble ellers et år hvor økonomi dessverre ble en negativ faktor, i form av økte utgifter. Det merker vi først og fremst i form av økte strømutgifter her i Berlevåg kirke, i tillegg til investering i varmestyringsanlegget her. Det skulle være med på å redusere disse utgiftene, men anlegget var ikke klar for bruk før november. Ekstra reparasjoner på traktoren var også med å gjøre at vi mot slutten av året så at det kunne gå mot et kraftig merforbruk, underskudd på budsjettet. Det skal vi komme tilbake til etter hvert. Vi søkte kommunen tilskudd for å dekke det her, men fikk avslag. Dermed gikk vi mot årsslutten med manglende evne til å betale regninger, altså likviditet, i januar, som gjorde at formannskapet valgte å gi tilskuddet likevel. Til slutt må det sies at selv om vi har hatt våre utfordringer gjennom både bemanning og økonomi, var det likevel et positivt år for Berlevåg menighet på mange andre områder. Det var mye mer aktivitet innen trosopplæring, gudstjenester og lignende, i tillegg at vi startet planlegging av menighetshus, renovering av kirka og kapeller, og ikke minst bispevisitas 60-årsjubileum for Berlevåg kirke i oktober 2020. Denne positive trenden håper vi fortsetter neste år. På vegne av Berlevåg kirkelige fellesråd menighetsråd, Ingrid Hafstad Michaelsen leder, Jan Einar Strømsnes kirkeråd. Nå er det jo sånn at det er ikke så lett for dere å kommentere det her. Men hvis det er noen som har tanker om det her, så må dere gjerne ringe meg, sende e-post eller hva det er. Eller kom inn på kontoret og snakke med. Men hvis dere kommer på kontoret, så er vi jo fortsatt i en koronatilstand. Sånn at jeg håper ikke det kommer 50 stykker til kontoret samtidig. To stykker tror jeg er maks grenser vi kan ha der samtidig. Men vi prøver å imøtekomme dere på det dere ønsker. Så hvis dere har kommentarer eller spørsmål, så still dem gjerne til meg. Men når jeg er tilbake på jobb igjen i morgen. Det var årsmeldingen. Årsmeldingen ble tatt til etterretning av Berlevåg kirkelige fellesråd på tirsdag, møtet som var på siste tirsdag. Så det er nå vedtatt. Og da går vi over på sak nummer to, som er årsregnskapet. Og som sagt, jeg fikk ikke lagt ut hverken årsmeldingen eller årsregnskapet, men årsregnskapet ser sånn ut, og de som ønsker å få det, kan ta kontakt med meg, så skal jeg sende dem det på e-post. Men jeg har laget et resumé av punkter i det, som er et sammendrag. Sammendrag og regnskap Berlevåg kirkelige fellesråd 2019. Det så en stund ut mot slutten av 2019 at vi ville ende opp med et ganske så kraftig merforbruk. Og det er et ord som, regnskapsord som brukes for rett og slett underskudd i regnskapet, og i tillegg var det alvorlige likviditetsproblemer. Vi hadde problemer med å betale regningen. Vi søkte først kommunen om et tilskudd for å unngå det her, som først ble avslått. Men når de fikk se hvordan vår likviditetssituasjon var, valgte de å godkjenne det med et hastevedtak fra formannskapet. I tillegg så måtte vi bruke det meste av udisponerte fond til å dekke inn merforbruket. Dette gjorde at vi til slutt, med at vi fikk det tilskuddet, havnet vi på et mindre forbruk, et overskudd, på krona 11.252,63. Nå må vi jo legges til at det budsjettet som vi laget i desember, eller ble godkjent i desember 2018, hadde jo ikke fått med seg, altså det at strømmen skulle bli så dyr og sånne ting, det er sånne ting som vi ikke forutså da. Og så er det jo sant å si at vi fikk jo et kutt i rammetilskuddet fra Berlevåg kommune, som gjorde at vi måtte sette poster, summa på postene som vi mente alle sammen at det var ikke realistisk. Vi underbudgeterte, og det er jo det endte med oss. Vi har, for å kunne holde drifta her i Berlevåg menighet, så må vi ha et visst nivå på ramma. Og det er det som, derfor ble det en del tilskudd fra Berlevåg kommune som kom inn i løpet av 2019, som gjorde at vi til slutt endte med et lite driftsoverskudd. Vi foretok på slutten av 2019 en revidering av det originale budsjettet, som ble vedtatt av fellesrådet i desember 2018. Det er fordi vi så at i løpet av 2019 kom en del utgifter i løpet av det året, som ikke var kjent i desember 2018, det som jeg nettopp sa. De største økningene kom på strøm. Og her i kirka så var det snakk om
cirka 50 000 mer enn det vi budsjetterte med. Men grunnen til det jo at nå står det sånne bokser på alle radiatorene her, som styres av et varmestyringssystem, så vi kan gå inn på en app og sette temperaturen. Og vi setter temperaturen ned, men en gang det ikke noe som skjer her, så setter vi temperaturen ned. Og prøver å holde det nede sånn at vi bruker minst mulig strøm. Og i 2020 så ser det ut som at vi kan få et bra, en bra inntjening på det. Men det kommer også av at strømprisen har gått ned. Men nettleier er jo blitt dertil dyrere. Så. Men det her og renovering av kirkebygg, lisenser og lignende har jo gjort at vi hadde ganske mye utgifter i 19 i forhold til det vi hadde på budsjettet. Som dere kan se utvendig på vestveggen, så er den jo grå, og den skal jo bli kvitt. Men alle de tingene som renoveringen som har vært, har jo også, det kommer, selv om vi har fått tilskudd fra kommunen til noe, så har jo vi, så blir det jo sånn at hvis vi kan gjennomføre alt, så ender det opp med å bruke, tar ut av drifta hele tiden. Det er jo en konsekvens av økt aktivitet også. Og sammen har vi jo hatt en del økning i aktiviteter innenfor den drift. Altså det som menighetsrådet kan du si styrer med, det som har med trosopplæring, konfirmasjonsarbeid, alt mulig sånt. Vi har hatt en del aktivitet på områdene som jo er veldig positivt for menigheter, men det genererer også utgifter. Vi hadde da en god del midler på form for trosopplæring, men det går jo også utover driftsbudsjettet. Og det som var at i 2019, siden vi hadde stående en god del penger på trosopplæringsform, så fikk vi ikke det årlige tilskuddet fra bispedømmet. Som vi har fått, vi bruker vanligvis å få 65 000 i året fra Nordhålogaland bispedømmet. Det fikk vi ikke fordi vi hadde penger på bok. Så det er klart, da tærer det på det fondet også. Ganske kraftig. Når det gjelder inntekter, så var det også mange områder av økning. Blant annet var det, har dere som menighet vært flinke på å støtte ved offer. Det må vi jo si tusen takk for. I tillegg ble en god del av tiltakene godt støttet av kommunen. Så det er sant, de kom med tilskudd til oss. Men som kanskje setter mer realistisk hva summen egentlig burde være på rammetilskudd. Bør man kanskje si. Og så har dere kanskje lagt merke til at Kjell Martin har vært mye ute med traktoren og rød og sne. Og det var allerede i 2019 kjørte han inn ganske mye penger, og i år kan vi si at det har tatt helt av. Så han har vært flink, han har vært med og økt inntektene våre. Og så fikk vi inn litt mer i festavgift. 2019 var det første året vi sendte ut festavgift her i Berlevåg menighet. Det var en del støy om det. Jeg fikk en del ekstra arbeid for det. Men de fleste har vært flinke og betalt. Så per i dag så er det kun en regning igjen som ikke er betalt. Så det er bra. Så der fikk vi også litt mer enn vi hadde budsjettert. Vi håper jo at årets... vi kommer til å sende ut festavgift for i år også. Så får vi se hva som kommer inn. Men alt i alt så har den økonomiske situasjonen gjort at vi har lite fondsmidler igjen. Og håper at årets regnskap vil hjelpe oss litt på det området. Det er viktig å ha litt penger på bok, uansett. Men uansett vil ikke dette gjøre at vi planlegger å redusere aktiviteten vår. Sånn er det bare korona som klarer å gjøre. Det var litt om regnskapet for 2019. Og som sagt, hvis det er noen som har spørsmål eller ønsker på å tilsende regnskapet for å se på tallene, så er det bare å ta kontakt, så skal vi få det. Da er det, som sagt, ingen innkommende saker, så det blir en sak til her på det, og det er hva skjer fremover. Skal du se hvilke kirker vår du tar og sender fra på år? Ja, det kan jeg godt gjøre, for vi sendte jo ut... ja, du og Ingrid spør om hvilke kirkegård vi sender ut festavgift for i år. For i 2019 så sendte vi ut for Vestre Gravlund. Og det vil jo komme noen nye der, som kommer da, sånne som passerer 20 år graven, eller at det er noen som har registrert reservasjon ved siden av
en ektefelle eller noe sånt. Men det er ikke så mange som vi blir sendt ut for der, men derimot så vil vi ta kirkegården her og kirkegården i Kongsfjord. Så nå er det å få på plass alle informasjon, sånn at vi kan sende ut brev til alle som det gjelder. Vi sender jo da ut brev, festavgiftbrev, til alle. Men det er ikke alle som får regning for det. Det er bare dem som det gjelder som får regning. Og det er graver som er mer enn 20 år, eller på noen felt er det 40 års fredningstid. Men de fleste er det 20 års fredningstid, eller dem som har reservert på siden av. De betaler også fra dag 1. Så det er, og den håper vi å klare å få på plass brevet før ferien, og regningen kommer etter ferien. At det ikke blir så sent på året som det ble i fjor. Ok, da skal vi gå på hva som skjer fremover. Og Paul har jo snakket litt om det med gudstjenester og sånt i koronatida fremover. Vi vil jo ha åpne gudstjenester med begrensninger, men det skal vi skal sende ut informasjon til alle sammen. Vi kommer til å henge opp plakater, vi kommer til å merke av kirka hvordan det skal brukes og alle de tiltakene. Så snart vi har en smittevernplan på plass, da skal vi, som sagt, det blir publisert alle veier. Men vi kommer til å, de to gudstjenestene vi har planlagt videre i mai, den på Kristi Himmelfartsdag i Kongsfjord, og den 31. mai her, altså første pinsedag. De kommer også til å bli overført via nett. Så vår supertekniker som står her nede, han Arnt Eirik, han kommer til å hjelpe oss videre med det der, og vi håper at dette har vært en ting som dere vil følge med videre på. Så er jo 2020 er jo et spesielt år for oss med det at det her bygget her ble vigslet 11. desember 1960. Så den dagen da er det 60-årsjubileum her. Og det blir det offisielle 60-årsjubileumet, for at 11. desember i år så planlegger vi å ha synging jula. Det blir en fredag 11. desember. Da planlegger vi å synge jula, vi håper begge korene og korpset kan delta. Og vi kommer til å markere ordentlig jubileet da. Selv om det allerede kommer til å bli markert i forbindelse med bispevisitasen, som jeg skal snakke om ganske snart. Men en av de tingene som vi har tenkt, det er at ned på veggen der nede, så ønsker vi å få bildene av gjerne alle konfirmasjonsbildene fra 1960 og opp til i dag. Det hadde vært kjempefint å kunne klare det å bare henge noen. Det er 8 bilder der nede. Så det er noen flere som må opp der. Men det hadde vært utrolig fint. Og der kjenner vi jo hjelp fra dere som er med i menigheter og alle andre. Har dere bilder fra konfirmasjonen, eller vet dere hvor det finnes bilder fra deres konfirmasjon, det året dere gikk, så ta gjerne kontakten. Så kan vi få kopiert den for dere og lage. Hente opp i rammen sånn som det som er, som dere ser nå der nede på veien. Når dere kan filme litt, så får dere se. Ja, som sagt, 2020 er et spesielt år. Både korona og bispevisitas. Det har vi ikke hatt siden 2012. Så vi har, nei, ikke 2012, 2012. Ja, nei, det var 2012. Ja, men uansett. Og da vil jo han, Olav Øygaard, han vil komme og være på visitas her hos oss. Vår biskop i Nord-Hålogene. Han har med seg prosten, han Sven Becker, og en til, jeg vet ikke hvem det er nok en assistent der nede fra Tromsø, og kommer da i uke 43, onsdag 21. til søndag 25. oktober. Og da vil vi også selvfølgelig markere kirkejubileet her, og det. Men vi vil også ha gudstjeneste i Kongsfjord, og ja, programmet er ikke helt klart enda, men vi håper det skal bli fint, og at vi har jo også gått ut og bedt folk om å komme med forslag til hva vi skal gjøre da. Og vi håper dere vil bidra. Bare ta kontakt med noen av dere vet som er medlemmer i menighetsrådet, eller ta kontakt med meg på menighetskontoret, eller gjerne presten også, hvis dere ønsker. Så formidler jo dem det bare videre til meg, den som har fått.
Ja, da egentlig så hadde jeg ikke noe så mye mer å si i dette møtet her. Jeg håper dere har syntes dette har vært en grei måte å gjøre det på. Jeg beklager at det ikke har vært... Det blir egentlig... Dette blir faktisk ordentlig vedtatt i menighetsrådsmøtet som var på tirsdag, sånn at vi har hatt litt kortere tid til å få på plass alle tingene her, men vi har... Vi kommer sterkt tilbake med neste års årsmøte da. Da vil vi gjøre det på en ordentlig måte, sende ut innkalling 3 uker før, og med saker og sånt. Så da har vi ikke noe mer å bidra med. Takk dere for at dere var med og deltok, og takk Solveig for en fantastisk sang på under gudstjenesten. Veldig, veldig bra. Jeg satt mange ganger og hadde lyst til å gjøre akkurat det han Sigmund nå går på tur og gjør, så jeg synes ikke at vi skal gjøre det. Og ja, det er jo litt synd at vi skal få høre så mye til deg etter sommeren da, men vi håper at det skjer, at du kommer tilbake av og til og bidrar for oss. Det hadde vært kjempefint. Ja, da hvis ikke det er noen som har noe de har lyst til å bidra med, så sier jeg bare takk for nå. Takk for at dere var med på dere som var med på nettet. Håper dere har hatt en god stund med det her. Og så ses vi igjen med stor sannsynlighet torsdag 21. mai. Kristi himmelfartsdag. Og da fra Kongsfjord kapell. Takk for meg.